Ærede president, jeg har et spørsmål til miljø- og utviklingsministeren. Situasjonen i Uganda dramatisk forverret bare de siste årene. Rommet for menneskerettigheter har blitt gradvis innskrenket, ytringsfriheten hardt presset. De demokratiske partiene opplever at de ikke lenger får utøve sine verv og sine demokratiske privilegier som folkevalgte. For kort tid siden hadde man en gå-til-jobben-aksjon som var egentlig bare en protest mot høye matvarepriser. Det var en aksjon som medførte at presidentkandidaten for opposisjonen ble skutt i hånden med gummikuler og fikk en finger knust. I sist uke ble nok en gang opposisjonens presidentkandidat Kizza Besigye fengslet. 2 mennesker ble drept og 90 andre skadet når politiet gikk meget hardt til verks overfor demonstrantene som nok en gang protesterte overfor en skrantende økonomi slik de ser det, med mindre muligheter, færre i jobb og høyere matvarepriser. For en måned siden så tok jeg opp spørsmålet igjen med statsråden knyttet til Human Rights sin rapport om politi- og menneskerettighetsbrudd. Statsråden svarer gjentatte ganger at man følger situasjonen nøye. Ja, president, det ingen tvil om at Uganda beveger seg i feil retning. Når skal vi forvente at Norge går bort fra direkte støtte til regimet i Uganda, og heller går over på direkte støtte til befolkningen i Uganda? Vi alle med på at Ugandas befolkning lider unødvendig under regimet, men norsk bistand med på å legitimere en som går bort fra demokrati og blir stadig mer autoritær. Når har statsråden tenkt å vri norsk bistand bort fra Musevenis nå diktatoriske regime? Statsråd Erik Solheim. President, for å starte med det mest konkrete, så har jeg allerede for en god tid siden gitt beskjed om at vi vil stoppe budsjettstøtte til Uganda med 2000-2011 det siste året, så vi vil ikke fornye det etter 2012. Vi vil gå over til andre former for bistand. Men legge til at bistand jo ikke primært et utenrikspolitisk virkemiddel som kan skrus opp og ned i takt med alle de trender som i et land. Utgangspunktet at bistand et virkemiddel for å bekjempe fattigdom. På det området har Uganda over lang tid vist meget gode resultater. På 80- og 90- og fremover på 2000-tallet var Uganda en av Afrikas store suksesshistorier med betydelig framgang på helse, skole og alle andre sider med fattigdom. Men jeg enig med spørreren at det all mulig grunn til bekymring. Museveni har nå sittet ved makta i 25 år. Det jo, for å si det forsiktig, en meget betydelig periode. Og det ingen lang erfaring for at presidenter som sitter på sitt 30. og 40. år til stor velsignelse for et land. Den brutaliteten som også har vært brukt mot fredelige demonstranter i Uganda de siste månedene etter valget sterkt bekymringsfull. Vår ambassadør, Torbjørn Gaustasæter, møtte Utenriksdepartementet i Kampala i forrige uke for å ta opp akkurat dette spørsmålet. Jeg reiser til Kampala i neste uke for å ta opp dette og andre spørsmål, forhåpentlig med president Museveni, også med andre regjeringsledere, og forhåpentlig også møte opposisjonsleder Besigye for å få hans syn på situasjonen. Så ikke bare følger vi dette nøye, vi veldig, veldig aktive med å forsøke å påvirke situasjonen, men vi tror også at påvirkning blir best hvis den skjer i samarbeid med andre land som tenker på samme måten. Og jeg får da også god anledning til for eksempel å diskutere dette med mine britiske og amerikanske kolleger når vi sammen i Sudan i helgen i forkant av besøket til Uganda. Skåvold Gitmark, oppfølging. President, vi har gitt om lag 5 milliarder norske kroner til regimet i Uganda siden Museveni tok makten i 86. Det ikke noe nytt nå at regimet blir mer antidemokratisk, går enda i større grad bort fra respekt for menneskerettighetene. Det som nå skjer i Uganda det som har skjedd i en rekke andre land. Regimet blir presset i forhold til andre som ønsker og kan ta over makten, og klamrer seg til makten og villig til å bruke nærmest alle midler. Jeg synes det forunderlig å høre en statsråd fra SV som så tydelig på at det bare økonomisk vekst som leverer folk ut av fattigdom. Jeg jo helt enig i at
økonomisk vekst er den fremste drivkraften for å hente mennesker ut av fattigdom. Men det er noe annet, nemlig prinsippet knyttet til at norsk bistand må ikke gjøre skade, og norsk bistand knyttet til Uganda har vært med på å forlenge livet til en diktator. Og det, synes jeg er svært beklagelig, og det synes jeg også i lys av at Grete Faremo har kalt Museveni Afrikas andre statsmann, er svært beklagelig. Statsråd Erik Solheim. Jeg vil på det skarpeste ta avstand fra tankegangen om at vi har gitt 5 milliarder kroner til president Museveni og til regimet i Uganda. Skal man overføre den tankegangen på hvordan norsk bistand har blitt brukt, så er den meget farlig. Norge har brukt 5 milliarder kroner på FN-programmer, på frivillige organisasjoner, det kan være Røde Kors eller Kirkens nødhjelpsprogrammer. Vi har gitt penger til programmer for mødrehelse og for utdanning. Og det at barn lærer å lese, det at kvinner kan føde uten at det er den mest farlige dagen i deres liv, det bidrar ikke til å holde en diktator oppe. Vi har bidratt til en rekke positive tiltak i et land som har hatt en meget positiv utvikling, men som de siste årene gradvis har strammet inn på politiske rettigheter, og det er meget bekymringsfullt. Og vi skal ta opp dette, og vi skal selvfølgelig ha en tøff holdning til det i all dialog med Museveni og hans folk, men vi skal gjøre det sammen med andre land, slik at det får effekt, det vi gjør.